Se så fint det har blitt. Det er jo jul. Hei. Håper du har en god jul. All I want for Christmas is you. Kanskje en låt av Tix. Det har vært fin julepresang. Det var nice. Ja, hva... Men han har jo faktisk... Nei, har han det? Han har. Ja, men da bør jeg gå og reagere på dette. Få med meg noen venner, og så kjører vi på. Bli med, folkens! Bli med! Jeg blir tatt mot min vilje. Hei! Se på jorden, for da vet jeg hele verden kommer til å digge meg. Vi er der, ja, ok. I know who this is! Dette skjønner ikke jeg. Dette er juleversjonen av russelåter, føler jeg, det er sånn. Man må jo smile. Nei, jeg må høre det. Fred på jorden, for da vet jeg hele verden kommer til å digge meg. Utrolig koselig låt, da. Jeg føler sånn vondt i sjelen min. For dette her var sånn katastrofe. God autotune. Altså, det her er liksom ikke helt min type musikksmak. Men jeg merker liksom at akkurat den sangen gjør meg litt glad. Det er koselig. Jeg tror jeg har en mistanke om hvem det her er, men jeg husker ikke navnet på... Åh, det er så typisk han. Produksjonen er jo bra, men jeg har bare liksom så mye imot det personlig at det liksom funker ikke. Sør nå. Hei. Det er sånn blanding av russesang og jul. Jo, jeg slev gjelder. Ja, ja, det er en ordentlig julelåt. Det er sånn kvasi-rapping. Det er sånn, han synger ikke helt, men det er liksom... Det er jo liksom glad musikk. Noen ganger tenker jeg på de som ikke er så jævla heldige. Og så slutter jeg å tenke på det. Åh, nå er det jul igjen. Jævla heldige. Og så slutter jeg å tenke på det. Åh, nå er det jul igjen. Tenker jeg på de som ikke er så jævla heldige. Og så slutter jeg å tenke på det. Åh, nå er det jul igjen. Oi, der! Modulasjon! Har blitt utrolig modulasjon? Så slutter jeg å tenke på det. Åh, modulering! Det er Eurovision-materiale. Åh! Det er så bra, for alle Tix-låter er så like, med at det er sånn ekstra greier på slutten av. Og det her er jo nydelig. Det er jo nydelig greier. Bounce er god. Jeg skal da. Hater teksten og resten av samme sounden, men... Det var en låt da. Hva tenker du nå? Hvor er musikkverden på vei? Jeg lover deg, den låten ble lagd på 2 timer. Jeg digger det litt, ass. Hvis jeg hadde vært på en fest i jula, så kunne jeg godt tatt på den. Ja, bare for stemning. Teksten var helt ræva, for å si det sånn. Det er kanskje ikke det jeg forbinder med jul, men det er sikkert det mange forbinder med jul, det med gaver og sånn. Og det var litt sånn der, jeg fikk litt sånn NRK Super-vibes av hele greia. Fram til vers 2. Det er litt sånn som i Shotgun, hvor det er en veldig sånn typisk pop-låt. Så kommer vers 2, og så liksom, for du tenker liksom, ok, nå har Tix blitt seriøs, på en måte. Og så kommer vers 2, og så er det bare sånn, åja, det er tilbake til faenskapet. Man blir jo glad av å høre på det, det er jo ikke noen tvil om. Men man blir ikke glad fordi det er bra musikk, man blir glad fordi man vet at noen har kastet bort tiden sin og lager det. Jeg tror at det er ingen som, grunn til at folk hører på det, det er ikke fordi folk synes ikke det er bra på samme måte som Billie Jean eller Dancing in the Dark. Teksten kanskje var ikke så drøy den her, men mange av tekstene til sånne... Sånn type til sånne russesangaktige låter og russesanger er så drøy at det er morsomt. Det er jeg liker for hva det er. Det er ikke en
skikkelig bra låt, men i forhold til å være en julelåt, suverent. Jeg tror han får mest ut sin kreative sjel på dette her. Det tror jeg ikke. Ja, da tror du det her kan bli en sånn juleklassiker? Nei. Nei, jeg vet ikke. Han skal få lov til å høre hva enn han ønsker selv. Men det er jo kanskje russmusikk han kanskje slår mest an med. Klassiker tror jeg ikke det kan bli. Men jeg tror det kan bli en julehit for i år. Og en sånn som kanskje kan få vinne litt godt i året. Den er jo ærlig. Det er sikkert mange som kjenner seg i tiden. Men jeg vil si droppet var ganske heftig. Så jeg likte det, men jeg vet ikke om det hadde vært en klassiker for meg, for jeg er veldig glad i de sangene de kan roe. Jeg kan være helt sikker på at jeg ikke kommer til å sette den på selv, men jeg kommer definitivt til å være et sted hvor de kommer til å sette den på. Men noe klassiker tror jeg ikke det blir. Jeg håper jeg må ligge det. Det er litt trist. Sånn, ja, nå skal vi gå rundt juletreet og synge den. Altså, jeg tror det kan være en juleklassiker for en viss aldersgruppe. Barneskole og ungdomsskole, så tror jeg det her er liksom... Hva tror du Tix vil bli husket for i forhold til norsk musikkhistorie? Russe låter. Shaken 2015. Noen ganger tenker jeg på de som ikke er så heldige, altså sånn. Men så slutter jeg å tenke på det, eller det var et eller annet, sant? Jeg ble sikkert husket med den pelsjekken og lange håret og hårbåndet. Nei, jeg håper noen river ut den siden så fort som F fra norsk musikkhistorie, for det er... Nei. Det er... Alle låtene sine er jo helt like. Jeg tror han vil bli husket for antrekket. Jeg tror jeg så denne pelskåpen. Jeg håper jo at før Andreas gir seg med dette Tix-fenomenet, at han fortsatt gir ut litt flere sånne seriøse, ikke seriøse låter, men litt mer sånn type låter som det her, sånn den her, og så Shotgun, og The Tramp, at han lager litt flere sånne. Fordi at jeg føler at det her får han virkelig liksom skinne på en måte. Det er helt sikkert. Nå har han litt sånn fancy basstoner innimellom her og der. Det er jo faktisk litt kult, men bortsett fra det så er jo alle låtene sine helt like.